SLM jo da en fetisjklubb for menn som har sex med menn. Det være seg transmenn eller cismenn, eller også maskulint presenterende ikke-binære personer. Velkomne her så lenge de deler klubbens verdigrunnlag og har en forkjærlighet for lær eller gummi, sportstøy, uniformer. Men har dere et sånt verdidokument som man må på en måte si seg enig i? Ja, altså vi har vedtekter, og vi har noen verdier. Vi har blant annet vært veldig tydelige på antirasistisk policy og motstand mot diskriminering. Og der var klubben faktisk ledende i Europa. Det var vi som fikk gjennom regler om antirasisme og forbud mot rasistiske og nazistiske symboler og effekter og medlemskap i andre sånne organisasjoner i de felles europeiske klubbenes vedtekter. Ja, for det var en sånn subgenre innenfor fetisjmiljøet, det nazi-greiene? Altså, det går jo helt tilbake til SA. Og læremiljøet bruker ofte å liksom si at det startet i California etter andre verdenskrig, men vi har jo en forhistorie. Vi har jo en forhistorie fra det rike, skeive livet som var i Tyskland, og særlig i Berlin, fra slutten av 1800-tallet og fram til det tredje riket. Og det første som ble angrepet, det var jo Magnus Hirschfelds institutt for seksualvitenskap. Og det første skeive biblioteket og arkivet i verden ble jo brent på det aller første bokbålet på åpen plass. Men det de ikke brant, det var jo medlemskartoteker og besøksbok og en del annen dokumentasjon. Det tok jo Gestapo med seg, og det ble jo brukt i det interne oppgjøret i Nazi-Tyskland i 34, og de lange knivers natt når Ernst Röhme ble drept sammen med sine elskere. Og han var jo åpen homofil. Han var åpen homofil, og var jo absolutt det som vi kunne karakterisert som en fetisjhomse. Ikke sant? Han likte menn i uniform. Det var jo hans greie. Og det var en sånn sidekultur helt fra Adolf Brandt og fremover med litt sånn veldig, ja, i ettertid omtalt som veldig mannssjåvinistisk og litt sånn maskulinistisk bevegelse, som jo, hvor det har vært noen sånn ubehagelige overlappinger, ikke sant? Som har gjort at man ikke har snakket om det, men de der subkulturen innenfor subkulturen som har liksom fetisjert nazi-symbolikk, det har jo vært noe som plaget miljøet i all tid. Det jo ikke lenger. I fjor så var jo en stor skandale når daglig leder av Tom of Finland Foundation, hvor det ble spredt bilder av han med nazi-regalia. Jeg tror vel aldri at han har vært oppriktig nazist, men han har jo fetisjert dette her, og det jo noe som han absolutt ikke burde ha gjort. Men han gjorde jo det, og vi vet jo at det andre som har gjort det. Og det noe som vi i vår klubb har tatt sterk avstand fra i lang, lang tid. Da klubben ble etablert, så var jo vi uttalt ikke politiske, og det var liksom den måten som man prøvde å si til verden at ja, vi driver ikke med sånt. Men det går ikke an å si at du ikke politisk, og alt politikk på et eller annet vis. Og det enkelte ting som man faktisk må si klart ifra at dette tar vi avstand fra. Og det bør ikke være kontroversielt å ta avstand fra ting. På 90-tallet, da SLM var foregangsklubb for å innføre forbud, så
var det faktisk mange klubber, særlig i Storbritannia, som var imot dette, fordi de mente at man skulle være politisk nøytral. Man skulle ikke mene noe om politikk. Og også SLM København, de har aldri støttet noe høyreekstremt, men de har hele tiden sagt at nei, de er helt apolitiske, de har ikke noe formening om noe som helst. Men det har vært et ståsted som vi aldri har kunnet stå inne for. Men nå har dere fått gjennomslag for det? Ja, vi fikk det tilbake på, det var vel i 97 da, at ECMC innførte et forbud mot nazieffekter og forbud mot medlemskap i høyreekstreme organisasjoner. Og det var jo da en sak at det var en liten klubb i Tyskland som prøvde å bli med i ECMC, hvor de åpenbart leflet med fetisjering av høyreekstreme symboler og uniformer og så videre.